Ja. Und womit denn da? Was ist du da? Det hender at vi får latterkrampe mens vi filmer. Da kan det være vanskelig å stoppe. Han er troll, Karline. Han er... Krille mus på spyd. Åh, hva er det nå? Han er troll, Karline. Han er sånn troll. Ok. Jeg sa avlives. Avlives. Og resten av oppvisningen må avlives. Alt du må gjøre, er å be treneren om å få være med. Alt du må gjøre, er å be treneren om å få være med. Test du klar med brannalarmen i første klasse. Ja, vi skal prøve å få det til å se ut som at... Ta den inn. Ja. Nei. Nei. Vi skal... Til og med ganske triste situasjoner kan det være vi begynner å le. Vi skal flytte. Ikke le. Hvorfor smiler du? Altså, rullet meg. Og så hender det at vi sier ting vi ikke skal si. Tine Turner er kjempegod. Det. Du kan ikke si det. Du. Ok, telefon, telefon. Åh.